koster mer. Fordi vi tjener mer. Fordi vi fortjener mer. Fordi vi mer. Hva tenker vi? Nei, altså, jeg skal... Den tror jeg vi må... Da må det være... Jeg skal prøve også. Det må jo... Men den koster mer enn en damesykkel, ikke sant? Ja. Fordi vi tjener mer. Du, jeg beklager. Jeg må ta en rask telefon på et par minutter. Kan jeg bare poppe ut litt? Ja, altså, vi prøver bare å... Ja, beklager så mye. Er ikke det greiene litt drøyt, egentlig? Jo. Kommer ikke til å gå gjennom. Men han der er vel en av de øverste karene, tror jeg. Jeg tror ikke det kommer til å gå gjennom. Ja, hvis det gjør det, så blir det bare bråk, da. Ja.